det kjempespennende at vi endelig har fått til en tverrfaglig landslagssamling for oppvisningsgrenene. Jeg tror vi har veldig mye å lære av hverandre, at det mange ressurser som ikke utnyttet til sitt potensial. Så jeg tror alle her, både vi trenere og utøvere, kommer til å få et godt utbytte. Ja, så spesielt med tanke på for eksempel taekwondo, så har vi en veldig mye å lære av karate når det kommer til det å ha eksplosive teknikker. Og fra Wushu så det det med tilstedeværelse som de ekstremt flinke på, som jeg selv merker at det noe vi kan bli bedre på. Og ja, motsatt også, at det mye vi taekwondo gode på som de andre idrettene kan dra nytte av. Mm. Veldig aktiv på YouTube de siste månedene for å se litt og kartlegge litt hva som egentlig rører der ute. Og se jo altså de som har vært i OL spesielt, da, hvordan de utførte ting. Og der det veldig mye de norske utøverne kanskje kan dra nytte av ved å lære litt spark og mobilitetsøvelse fra taekwondo. Altså, dere trenger ikke nå å liksom tre på hver side, ikke de gruppene dere har. Kassa. Her kan vi inn.